pilotprosjekt som vi har kalt for Nytt Vernkonsept, som handler om å teste ut vernløsninger og drifte distribusjonsnettet som et nett, som et masket nett mot dagens radielle drift. Og det har potensialer på hele kraftsystemnivået i Norge, hvis det konseptet viser seg å fungere i praksis, som nå da testes ut, så vil det kunne gi reduserte tap og reduserte kilekostnader som mulige potensialer. Og det fikk Sineldi-prisen i går. Det var jo kjempehyggelig. Altså det skulle jo ha gått til en av kollegaene mine, fordi det var jo et konsept som fikk prisen, som en av kollegaene mine hadde faktisk ideen på. Og så testet vi det ut i smaket. Men det var veldig hyggelig å motta prisen på vegne av Strøndel.